Er du klar for fremtiden? Har du rukket og bestemt deg for hvilke topper du ønsker å bestige? Hvilke mål du ønsker å gjøre til virkelighet? Nå som du ferdig med en lang og krevende utdannelse, eller i ferd med å avslutte den, så du antagelig mest opptatt av å skal bruke utdannelsen din til. Hvor finner du den rette jobben som gjør det mulig for deg å utnytte talentet ditt, egenskapene og ferdighetene dine på best mulig måte? Men før du tar det endelige valget, hjelper det om du skaffer deg god oversikt over de mulighetene som finnes. For når du skal velge, kan du enten la deg styre av målene dine, eller du kan la verdiene dine være det som betyr aller mest. I Hydro jobber vi målrettet for å få til begge deler. Og det er en grunn til det. Vi mener vi må skape en mer livskraftig verden, hvor vi tar vare på jorda, der verdiskapning, klima, miljø og energi går hånd i hånd. Det er målet vårt. Og for at vi skal lykkes med det, trenger vi de beste hodene, de menneskene som ønsker å bidra til å utgjøre en forskjell, som ønsker å være en del av fremtidens løsninger. Kan du tenke deg å bruke talentet ditt til det? I Hydro produserer vi aluminium, som er en større del av hverdagen din enn du aner. Siden metallet ble introdusert for mer enn 100 år siden, har det stadig funnet nye bruksområder, etter hvert som vi har funnet ut hvordan vi skal utnytte metallets unike egenskaper. Det er selvsagt mange aluminiumsprodusenter i verden, men det er ingen som produserer aluminium så energieffektivt som Hydro. Det skyldes bruken av den mest miljøvennlige ressursen som finnes, nemlig vannkraft, kombinert med den mest avanserte produksjonsteknologien. Det gjør at vi kan lage aluminium som ingen andre. Vi liker å si at vi temmer naturkreftene, bruker tilgangen på fornybar energi til å få mer aluminium ut av den energien vi putter inn, samtidig som vi tar vare på miljøet. Aluminiumsproduksjon består av høyteknologiske og avanserte prosesser. Bak de her prosessene finner vi den aller viktigste ressursen vi har i Hydro. De dyktige menneskene som jobber her. Den samler hjernekraften vår, om du vil. Det er den som gir oss konkurransekraft, og som gjør det mulig for oss å tilføre samfunnet nytte gjennom smarte løsninger i aluminium. Og vi trenger flere dyktige mennesker med på laget. Mennesker som vi sørger for å ta godt vare på, slik at de virkelig får anledning til å bruke talentet sitt til å forny fremtiden. Jeg fikk tidlig ansvar, og det er veldig fint. Det betyr veldig mye å få den faglige tilliten når man er helt fersk. Og det gjør jo at jeg får prøvd meg i mange ulike situasjoner, og det er viktig slik at jeg hele tiden kan utvikle meg. Så mitt inntrykk er jo det at Hydro tar veldig godt vare på alle som kan og vil. Og det beste eksempelet på det er jo vår egen konsernsjef. For han startet sin karriere i Hydro som sommervikar, og nå styrer han hele butikken. Tenk på det! Jeg synes det er spennende å være en del av et stort internasjonalt selskap, jobbe sammen med mennesker fra hele verden. Og ikke bare finnes det utviklingsmuligheter innenfor mitt eget fagfelt, det åpner seg også mange muligheter innenfor andre områder som vi blir oppfordret til å utforske. Det er fullt mulig å flytte på seg. For eksempel en kollega av meg startet sin karriere i logistikkavdelingen her hjemme, og i dag jobber han som en av Hydro-lederne i Singapore. For min del så er det veldig viktig å få jobbe tett på teknologier og løsninger som betyr noe for fremtiden. Det er ikke noe tvil om at vi må bli mer opptatt av hvordan produktene produseres. Så hvis du for eksempel tar prosjektet vi jobber med på Karmøy akkurat nå, hvor vi vil være i stand til å produsere mer aluminium ved hjelp av mindre energi enn noen trodde det var mulig å bruke.
det vi snakker om er da verdens mest klima- og energieffektive aluminiumsproduksjon. Og det synes jeg er absolutt verdt å være en del av. I tida som kommer, må vi være opptatt av å se det store bildet. Vi må fortsette å utfordre hverandre til å gjøre verden omkring oss til et bedre sted. Bare da når vi målet våres om å utgjøre en forskjell, bli en del av framtidas løsninger. Har du lyst til å bli med på laget?